Vi skal få på oss finstasen i dag, for det på tide. Med en ny karrieremodus, hæ? Where the hype at? Og vi skal ikke tilbake til noen tidligere lag. Vi har vært innom Arsenal, vi har vært innom Dortmund, og ikke minst vi har vært innom Wolverhampton. Men nå er det på tide å dra til en tysk gigant. Vi skal ta over den svære, svære klubben Bayern Leverkusen. Bayer 04, klubben som jeg kommer til å kaste den ut, ja. Tror vinner Bundesliga i år. Xabi Alonso, he's cooking! Men vet du hva som er greia? Sander Dalé vant akkurat Champions League med Wolverhampton. Og det er klart at vi skal ha de beste av de beste av de beste. Og da henter Leverkusen de beste av de beste av de beste. Og det er meg! Så vi tar over Leverkusen. Skal lede de til Bundesliga glory. Vi skal lede de til Cup glory. Og ikke minst så skal vi rekke det uhellige Champions League-trofeet i lufta igjen. Velkommen skal dere være til første episode av Leverkusen karrieremodus. Ja! Vi må jo starte med å customize homeboy, og det gjør vi ved å få på litt skjegg og en god trim. Jeg har klept meg, det er ingen som har gitt meg komplimenter på den der. Si at jeg ser fin ut på håret. Du har skjegg på håret i dag. Hva menes? Og litt solbrun. Ja, jeg liker den. Jeg låser den på den en gang. Lyseblå, fordi jeg har lyseblå øyne. Jeg har ganske mørk. Nei, det er ikke så mørk. Kanskje jeg farger skjegget mitt. Er vi der, eller? Det skjegget der er alt for fyldig i forhold til mitt. Han sitt går jo opp hit. Han har linje her oppe. Å, jeg misunner de med høy linje. Nese. Hvis jeg ser i profil, nei, jeg har Holmenkollen nese, min svunger opp. Men det skjegget her er alt for bra. Så jeg tror vi er der. Jeg må først og fremst endre hårfarge. Det er en linje på pappa. Det blir fort den der. Den er jo klink. Den er klink. Jeg er basic, jeg er vanilla igjen. Det er bare å beklage. Og så går jeg for mektig skjegg. Det her er mitt mannsideale. Det er sånn her skal jeg se ut om 5 år. Og så må vi få til å bli dripped out. Kjør tracksuit. Det er faen meg godt poeng. Tracksuit er fett, bryr. Ey, tracksuit er fett. I Leverkusen-farger også. Det er jo tracksuit er fett, bror. Salud. Og de skoene må bort. Der. Vi er happy. Det her er meg. Alle profiler. Kjempe. Det er enig. Han har hatt mange ulike outfits, by the way. Han er klar for et nytt eventyr. Ja, her er jo skikkelig tracksuit, da. Ja, når man først er i gang, da må man jo... Ja. Vi kan heller oppgradere til hoodie senere. Ok, da kjører vi den tracksuiten her. Ok, kjør. Våre største rivaler, de her skal ned, by the way. Her har vi en. Vi må vinne Champions League for... Bayer Leverkusen. De har vel kommet seg til en Champions League-finale, om jeg ikke tar helt feil. Vi skal ha strict transfer negotiations. European competitions er enabled, og da kan vi også se at vi er jo i gruppe med Molde. Skal vi se her nå. Her har vi en. Brøndby, Molde og Hakim. Det er en fully Scandinavian-greie pluss oss. Vi skal på Skandinavia-turné, og det er klart at vi skal spille på ultimate. Det kan bli brutalt i starten, men we gotta go for it. Here is dein neue Trainer. Har du sett Ståle Solbakken snakke tysk? Det er veldig gøy. Kom mit den namen, da. Ja? Jeg har fucking cowen sammen. Ok! Der er vi klare! Se! Tracksuit er faen meg fett, bror! Ah, look at that! Huh? Look at that! It's beautiful! Har vi noe viktig informasjon her, da? Jeg vet at det er mye nytt, men akkurat det her føler jeg bare er ræl. Vision and expectations, det kan vi ta oss en titt på. Signere noen unge gutter. Ait. På 10 kamper med 1 goalie. Ait. Vi må vinne cupen, og vi må komme oss til Champions League. Vet du hva? Det her er fine mål! Og vi skal vinne Europa-ligaen, ja. Ait. Det er beinhardt. Men, I'm up for it, hæ? Få se på laget da. For det første, den formasjonen her, it's a no from me. It's a no from me. It's definitely a no from me, dog. Jeg tenker at dette her er et lag med 2 vinger. Er det 4-2-2-angle, eller? Grimaldo ned på bekk, sammen med Frimpong. Tapsoba ta i midten, Palacios, og ikke minst, Xhaka. Ok, vi giter ut han her imens. Sorry, mann. Og Xhaka. Jeg vet at Heradeki er en legende i den klubben der. Han har vært her i mange, mange, mange år. Men dette her er grunnen til at jeg valgte Bayern Leverkusen. Xhaka skal løfte den bøtta der. Come July, eller come May blir det vel. Dette er klink. Hoffmann på en sida, Wirtz på den andre. Og så må vi omskolere de gutta her. Fosu-Mennes er her også, ja. Ok, Hallamann. Schick er jo ute i kulla her, ser det ut som. Men da kan vi ta og dunke han inn som spiss. Det er klart at han skal starte. Venstre fot og høyre fot. Jeg liker egentlig at det er motsatt. Slenge den lengste. Det er egentlig en grei start, ja. Det er dybde, men det kan bli dypere. Og her kommer plottvisten, mine damer og herrer. Fordi det er slik at vi befinner oss i Bundesliga. Hva skjer i Bundesliga? Du har et lag som heter Bayern München. Bayern München er noen rotter. He was a rat. Kan jeg høre dere synge i kor? Hater, hater, hater München by! Ok? Og tingen er at selv om at vi hater de, så må man fortsatt innse at det er toppdagen.
innse at spillere vil dit. Så jeg er nødt til å selge alle spillere til Bayern dersom Bayern vil ha dem. Det er den eneste regelen egentlig i denne karrieremodusen her. Kommer Bayern og banker på døra, så ryker de ut og går over til Bayern München. Jeg kan se for meg at det kommer til å skje med Florian på et eller annet tidspunkt, så jeg vil ikke knytte meg for mye til han. Livsfarlig. Unntak Xhaka. Vet du hva? Det er jeg enig i. Med unntak Xhaka. Xhaka blir. Her har vi Xhaka. Bam. Block offers. Han er not for sale. Min kaptein. Mein kaptein. Tysk er ganske likt norsk sånn egentlig. Ja, er det mein kaptein? Mein kapitän. Skal vi se om det er noe dødvekt vi kan få unna her da. Reno, 59. Nye. Monamai, showing great potential. Det er jo veldig hyggelig. Da kan du ta en liten tur på lån. Mbamba også, showing great potential. Det er veldig bra. Noen som meldte at Fosu-Mensah kunne bli bra som midtstopper. Men her har vi en 25-åring på utgående kontrakt. Jeg er åpen for å selge, ass. Teia kan bli gøy å følge. Vet ikke helt hvordan potensialet hans er, men det kan være gøy. Kovar, 23-åring. Ja, ta over. Og Boniface er jo gøy. Victor! Det er en ekte Victor! Victor! Bonny på 76. 77 på Hulusek. Vi har Schick. Og vi eier jo også Asmon. God damn! Vi eier han nå, ja. Mulig hvis vi trenger noe spenn at vi kaller han tilbake og selger han. Xhaka, du skal ned i sentral defensiv. Den er klink. Bam. Palacios også. Ned som CDM. Så trenger vi kanskje forsterkninger på camspotten. Utover det, Becker er jo klink. Frimpong. Dunk. I startoppstillingen. Grimaldo, dunk inn i startoppstillingen. Vi trenger kanskje en backup-back som kan spille begge roller. Her derimot, så må vi ta en liten opprensking. Jonathan, ta legende vært i Leverkusen, siden jeg kan huske. Kosundo, 22-åring. Ok, Tapsoba. Det blir jo ta og Tapsoba. Men han her også, exciting prospect. Du skal ikke se bort ifra at han her kan gå inn og ta over rollen. Men vi kan sende unge gutta på utlån. Husker dere, når jeg befant meg i Wolverhampton, så hadde jeg et forhold til en koreaner. Liten gutt. Han het Hwang Hee-chan. Hwang Hee-chan spilte lite, kom inn, gjorde en bunnsolid innsats. Og hvilken klubb var det han gikk til når jeg var i Wolverhampton? Jo, det var Bayern Leverkusen. Jeg tenker at det bare er rett og rimelig å signere The Korean Guy. Han er 27, left wing, men her kan omskoleres. Så vi begynner å scoute Hwang. Han er en av mine top priorities. Og Pedro Neto, jeg kan ikke kjøpe Pedro Neto. Han er en Wolverhampton-legende. Han er i Wolverhampton. Jeg kan ikke signere han. Kan du ta det litt seriøst? Hva ser det ut som at jeg gjør, ja, mann? Jeg tar det blodseriøst, ja. Utover det så har man også tidligere Leverkusen-spillere, ja. Vi har en Kai Havertz, så vi kan få til å bli god igjen. Han setter vi på shortlisten. Åpenbart godt i Arsenal nå, men hvis man følger virkelighetens gang, så går det ikke så bra med den sesongen her. Hva annet har vi? Nå skal vi gjøre litt research her. Som man for eksempel ser her, Toni Kroos er noe vi kan hente tilbake igjen. Det gir mening. Sånn comeback i Bayer Leverkusen med Hwang Hee-chan. End goal, få en sånn Toni Kroos. Contract expiring 12 months. Perfekt timing. Vet du hva? Jeg caller det her og nå. Det kommer til å skje i virkeligheten. Det skjer i virkeligheten. Toni Kroos, jeg tenker det er perfekt. Vi har tre Starboys som er tidligere Leverkusen boys. Og så har vi han her som virtuelt også har spilt for Leverkusen. Hakan Çalhanoğlu. Du er shortlista, mann. Og så må man se han. Her skal vi scoute tyskere. Det er det vi driver med. Vi skal gro talent her i Fedrelandet. Kjør på. Gi meg en rapport på alle, du. Fin den. Dobbelt fem. Nydelig. Her har vi også noen scouts. Og det vi gjør nå, det er at vi sender de for å finne karer med kun utløpte kontrakter. Men vet du hva? Jeg liker Sancho. Jeg liker Sancho godt. Da tenker jeg at vi egentlig bare kan gå litt videre, ja. Og nå har vi fått melding av Xhaka. Hvordan går det med det? Greetings, boss! Halla, mann. Det er hyggelig. Her skal vi legge inn timer. Vi skal bli bedre enn alle de andre. Fordi her har vi det. Team strategy, det er nytt. Skal vi se her nå. The tactical vision you set for your club impacts the abilities your players will have on the pitch. Each vision enhances different attributes for each position, contributing to how that vision is implied during the match. The number of attributes boosted for each player in a department is determined by the knowledge level of the head of the department. So basically, hvis vi vil ha en klinisk gjeng, så fokuserer vi på det. My vision is the same som Unai Emery. Okay, good morning.
Ja, hva er det for noe? Tiki-taka, gegenpress, vi er jo i Tyskland da. Vi er litt gegenmann. Vi er i Tyskland, det er klart vi skal gegenpresse. Coach management, her må vi ansette folk. Da kan vi kanskje gjøre noe mer. Oi, Timo, se på Timo da. Men hans tactical vision går ikke overens med meg. Her derimot er vi inne på noe gegen. Nei gutta, vi kan ikke ass. Phil Frank kan jo ikke dritt om gegenpress. Vi må jo ansette Timo og Emil. Så Timo og Emil, de kan forstå seg på gegen etter hvert. Alt går via midt. Banespilleren vår her nå. Så Timo rakt inn på midtbane. Emil er en spissmann. Bam. Emil og Timo har kontroll. Defense, er det noen som henger bra med her? Oi, her har vi Ben. Benny boy. Nydelig. Er det noen keepertrenere her da? Tony, vet du. Nydelig. Men nå er det jo bare drit her. Ok, Jens, vet du hva? Greit, du kan være midtstoppetrener. Kjør. De er ahead, ja. Og alle har 5-star, det liker jeg. Det var vel en goalkeeper-coach inne her også, var det ikke det? Som var brukende. Ja, Adam. Kjør. Jeg er fornøyd med teamet mitt så langt. Timo er min hoved. Det er min assistant coach. Timo kan alt. Oi, ok. Så du kan velge hvordan... Åh, ok, ok. Så det her er en ny sånn treningsplan. Ok, da er det på tide å begynne å signere litt da. Wolves! Ja, den her er klink, den her er klink. City er med, men det driter jeg. Får det på. Åja, vi starter på City også, ja. Upsi. I'm so happy, believe me. Xhaka kan nå bli sentral midtbane. Nei, sentral defensiv, mener jeg. Det er nydelig. Får det på. 83! Fert. Poeng koster 9 mil. Den er ikke dum. Jeg har lyst til å bare ha den. Jeg trenger noe Wolverhampton, liksom. Jeg må ha noe Wolverhampton. Se, that was the future for Xhaka. My guy. Vi har 58 mil. Hvis vi signerer Tony. Nei. Det er sånn deal vi må slå til hvis kontrakten hans går ut og han ikke signerer ny. Sancho er en god signering. Vet du hva? Det er Sancho som jeg tenker oversakelig av oss. Hoffmann begynner å dra litt på året. Få inn Sancho der. Kan jeg lære mye av Hoffmann. De vil ha mye penger for den. Men det her er en spiller vi kan få i gang igjen. 37 millioner markedsverdi. 23 år er den. Og gjøre han om til en cam. Da er vi der. Vet du hva? Kom her til en hag. Kom her, ja. Jeg skal omskolere den til en cam. Eventuelt tilpasser vi den mitt. Please. Vet du hva? Jeg prøver meg på en sånn her igjen, ja. Hadde jeg vært en hag, så ville jeg bare fått den bort. Og da tenker jeg, gi meg en god deal for den. Please. Det er mye penger. Det er mye penger, det. Please. Please. Det jeg kan være med på er Hoffmann motsatt vei. Han skulle egentlig være mentor, men nå er han en del av business. Remove sell-on clause. New transfer. Så får dere 15 i tillegg. Do we have a deal, Ten Hag? Ai. Du er beinhard, du. Du er beinhard. Please. I don't have the capacity. We don't have the capacity. Ok, la oss gi deg til prisantydning nå. Det er mitt siste bud. It's the best I can do, man. It's the best I can do. Nei, han er ikke verdt det uansett. Pui! Unacceptable. Cam. Ja, det er lenge til. Det er lenge til deadline day. Nusa og Bob er i bya, og jeg vet at de kommer til å bli mas på hele tiden. Så vi sjekker begge to. Vi tar og shortlister og scouter samme med Nusa. Sånn. Happy? Nydelig. Leandro Trossard er ikke så dum. Dette her er en klassespiller som spiller mye mindre for Arsenal enn det han burde. Jeg kan se på at han tar turen etter hvert. Det gjør vondt å si, men jeg tror han gjør det. Så vi scouter han litt. Tar en liten titt på han. Smith Rowe også. Absolutt. Vi må tenke på hvem er det som spiller for lite utifra nåværende status. Douglas Luiz. Jeg liker han. Det der, den liker jeg. Oi, ok. Vi er inne på noe her. Ja, jeg liker det, Simmermann. Du kan gegenpress også. New head coach. Selv om du har kontroll, Emil, så han er mer i kontroll. Gibbs White også. Nå liker jeg dere. Nå er dere gode assistentmanagere. Men akkurat nå er jeg en ganske stabil tropp, altså sånn egentlig. Det er matchday mot City. Det her er bare preseason, og de kjører gegenpress. Check the opponent analysis report and do the training session to better prepare for the match. Hell nah. Her har vi gutta som skal ut og knuse City. Jeg tipper 3-0 loss. Are you watching this masterclass? Vi skal vinne alt første sesongen, vi. Vi skal vinne alt første sesongen. Hoffmann goated. Hvem er City? Who? Kjør. Ny seier. Takk. For en preseason! Hoffmann med 3-2. Det er tysk regime i starten. Det er preseason, og da skal det være... Det går an å komme med ganske ufyselige jokes her, men jeg lar den ligge. Dere skjønner hva som er greia. Avslutter med seier til, da. Oi, vi vinner alle matchene 2-1. Dette her er strøken, boys. Jeg er stolt av dere. Vi får nesten 5 mil. Og vi vinner et trofé innledningsvis. Dette her er nydelig. De er bare happy med meg. Det er hyggelig. Vi har 66 mil, og nå må vi gå til verks. Vi kan jo kjøre en engelsk revolusjon i Leverkusen. Og Smith Rowe, vi tar oss en prat med. Nå har det vært lenge siden vår gode mann Emil Smith Rowe har fått regelmessig gametime. Nå skal vi få den i gang. Hola, Mikkel! I feel embarrassed. But I have to be the one now coming here to try to defend the club. Jeg tenker at vi prøver oss på en liten... 18-mil-variant. Det er frekt, men ja, jeg går for det. Ok, vi er fortsatt inne på noe. Selv om klåsen er bøs. Hvis vi sier 21-5...
der. Og så prøver jeg bare meg på en frekken. Fjerner den, og så ser vi om vi har noe der. Jeg hisser på den selvhåndklåsen, ass. Den er verdt mye penger. Ok, greit. 22.500. Der har vi en deal. Oi, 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 oi. Ok, Emil Smith Rowe på vei inn. Hvis vi nailer en god kontrakt her nå, så har vi vår første signering klar. Jeg liker den der. Han har ganske bøs lønning så langt. Og han burde jo egentlig komme til en klubb der han får fast spilletid. Men Hoffmann er jo min starter. Så jeg gir en rotasjon, og så ser jeg hva han tenker om det. Han vil være important, ja. Men ok, det er en investment. Skulle være her i 5 år i hvert fall. Og han går ned kraftig i lønnen her. Men det her er bra. Emil vet at han må få spilletid, og da går ned i lønn. Det her er jo egentlig en veldig fin kontrakt fra før, ja. Men si 45, 300 da. Skal du få en målbonus, det er greit. Ja. Vi tar den! Emil Smith Rowe starter den engelske revolusjonen i Bayer Leverkusen. Get in! Få se på det da. Drakta kommer til å kle nå, vet du. Så da er ikke bare inn med Granit Xhaka fra Arsenal, det er også Emil Smith Rowe. Og da gir jeg meg der. Det blir ikke noe enkete, ja. Han er en starboy. Jeg må bare få han i gang igjen. Det der må være en god deal. Ah. Hæ? Sær? Yeah, I'm thinking like, this is a joke. Arteta var jo knallar. Ok, tilbake igjen til Cam. 2 uker, strålende. 10 er ledig. Ja, ja, klink 10. Klink 10. Og så har vi 9 klart til en spiss. Ja, mye bedre. My number 10. Og da har vi 41 millioner. Jeg nevnte innledningsvis at jeg ikke var interessert i Leon Bailey comeback. Men den her er interessant. Den her er veldig interessant. Men det passer ikke formasjonen min i det hele tatt å signere Leon Bailey nå. Skal vi ta en negotiate litt da? Good evening. Good evening. Blir urealistisk å selge et supertalent. Ja, det er det. Fordi jeg vil egentlig beholde Hulusek. Og det er som de sier et supertalent. Så jeg skal ha 10 millioner i tillegg. Han kommer til å gå ut døra igjen. Men vet du hva? Jeg vil bare vise trynet mitt litt. Fordi jeg har lyst til å gjøre litt business med Aston Villa coming days. Så jeg skal bare vise hvor jeg står igjen. Hvis du vil ha Adam, så må du bla opp Unai. Legg merke til at vi gikk opp 10 mil på den dealen der, bare ved å si hei. Men kom an, det må være verdt det. Og så går Bailey inn som får spiss. Så skal han Redemption tilbake inn i Bayern Leverkusen. Jeg liker det står der nå, ja. Og nå har jeg spiss også. Da er vi all good. Damn, hun er med penger. Ja, absolutt. Kjør. Jeg skal ha Leon Bailey tilbake igjen. Det er en nydelig story. Vet du hva? Tilbudet er for perfekt. Important. Det kan være med på. Det er greit. Og nå skal det bli værende. 5 år. 3 år. Nei, da møtes vi på halvveien. Ja, og han går det kraftig ned i lønnen han også. Det er helt nydelig. Da sier vi 42.500. 400. Nydelig. Der har vi den. Ikke sant? Han gikk ned litt. 44, da kom det. Gøy. Der har vi den. Kan du slutte med det? 45. Hey! Leon Bailey, back in town! Den her er fin, altså. Og han får 9-eren. Og siden skjebnen vil det, så kommer han til å ta opp 9-eren med en gang. Leon Bailey, reborn. Nei, men hold opp 9-eren da! Boo! Den drakta her må jeg kjøpe, by the way. Den må jeg kjøpe. Welcome back, sir! Og B? Det er såpass pris på det. Da har vi plutselig orden i sysakene, og masse penger til overs. Det blir sånn. Bailey skal bli omskolert til spiss. Så langt. Veldig realistisk. Kommer det til å holde seg? Mest sannsynligvis ikke. Og jeg går i pluss. 51 mil har vi fortsatt. Da er det litt sånn, what to do? Goretzka til Juventus? Det er jo kjempebra. Eller fuck, hvis de går inn og skal hente en sentral midtballspiller fra meg nå. Det er Chelsea, det er Chelsea. Å gud. Se nå, rett opp til 80 overall. Fuck. Å fy, det er mye penger. Lazio. Nei, nei. Ny kontrakt på Wirtz. Ny kontrakt. Han skal bli den best betalt i klubben. Wirtz skal ikke forlate oss. Det skjer ikke. Det skjer ikke. Eneste klubben Wirtz skal gå til, det er Bayern. Hvis han skal gå et sted. Så han har 55 i ukelønn. Den går i hvert fall opp til 80 nå. Dusj. Hvor ble det av tracksuit, Nats? Tracksuit er ikke fett lenger, bror. Hva skjer her? Jeg ba han ikke komme i baris til kontraktforleggelsen til Florian. Skal få 75, mann. Nei, 70. Nei, 75. Det er han med på. Og så får du sign-on bonus. 2 mil. Det er vi med på, ikke sant? Det er ikke det dummeste du har hørt, ikke sant? Best betalt i klubben. Kjør på. Hva er det som skjer her? Det er den merkeligste glitchen jeg har sett på FIFA. Kanskje noensinne. All because of a tracksuit. Enkelte ting må man for å overtale stjernespillerne til å bli. I don't see my future here. I'm just not happy being at the club. I just want to say that it's great for my confidence to know that you still value. Yes, of course. We respect you, man. Da er Bayern, sier jeg Leipzig i første serierunde. Den er seig. Det er GG mot GG'en. Bonny starter, og så har vi Smith Rowe og Bailey på benken. Det er nysigneringen som kan chille litt først. Utover det, så ser det strålende ut. Ok, ok, ok. Wish me luck, lads. God damn. Das Bundesliga kickoff. Vi må starte sterkt med 3 poenger her nå. Hvis vi skal ha sjans til å styrte imperiet borti München, så må vi det nå. Ja, strålende, Grimaldo. Ok, Victor. Nei, men løp videre da, Victor. Nei, det er Fortnite.
Yes, sir! Jeg tror den evalueringen av at Leon Bailey kommer tilbake igjen er bra, fordi jeg trenger mer pace på topp! Apropos pace, Openda er ikke treig, altså. Det er en blytung start, altså. Jeg er ikke Xabi Alonso helt enda, ok? Åh, det er så nærme! Det hadde vært en drømmestart fra nykapteinen. Det er det opp, da. Bonny? Ja! Kom her, Victor! Strålende, Victor! Åh, nei, det er så nærme! Nei, det skal vi ha. Det skal vi ha. Bra det! Jeg kjører begge gutta inn, ja. Nysigneringene, de kommer inn. Smith Rowe, Bailey, kom på, boys. Gjør en difference. Come on, lads! Strålende! Bailey! Bailey! Get in! Nysigneringa! Resigneringa! Leon is back in town, baby! Det blir kanskje ikke seier, men det blir et deilig poeng mot et lag som er helt der oppe i Bundesliga. Skulle aldri gå til Aston Villa, det er her du er hjemme, mann. Det var det absolutt det siste som skjedde. Come on! Jeg er kjempefornøyd med det der. Tracksuit er fett. Åh, danke schön. Jeg føler egentlig at det er bra, ja. A draw is not a bad result. Jeg er helt på det kjøret der. Realistisk resultat, to be fair. Ja, jeg er enig. Danke, danke. Ja, det er de store kandidatene til å vinne som vinner serieåpningen også. Bayern, Dortmund, de vinner serieåpningen. Jeg tar det. Så takk for at dere har sett på åpningen av ny karrieremodus på EAFC 24. Leverkusen skal ta ned Bayern München. Og jeg er litt nervøs for neste episode, for de kommer til å komme inn og prøve å stjele noen av spillerne mine. Men det er bare å prøve seg. Nei, det er det ikke. For da må jeg selge. Så ikke gjør det. Adjø!